Tusen takk for at vi kan møtes til en samtale om retorikk og hva retorikk. Jeg tenkte jeg hadde lyst til å begynne med å spørre deg. Det er jo sånn at de fleste som jobber med retorikk over lengre tid, de utvikler på en måte en egen retorikkdefinisjon, sin egen retorikkdefinisjon. Og hva er det som er din egen retorikkdefinisjon? Jeg har vekslet litt. Jeg tenker at den retorikkdefinisjonen som er i Hva er retorikk i boken jeg har skrevet, det er egentlig kommunikasjon som handling. Det å handle med ord, handle med bilder, endre verden med kommunikasjon. Det er retorikk, og det gjør vi alle sammen hele tiden. Er det den vanligere definisjonen i faget, vil du si, eller? Ja, altså Aristoteles for eksempel, som skrev om det for 2000 år siden, han sa at retorikk var å finne de overbevisende momenter i enhver sak. Og det er også retorikk, men i det øyeblikk du finner de overbevisende momenter og presenterer dem for andre, og de blir overbevist, så handler det med ord. Hvis jeg overbeviser deg om, at du skal ta bussen fremfor å kjøre med bilen, da har jeg endret verden med mine ord. Og det er retorikk. Men nå er du egentlig nesten inne i kjernen av det som ofte blir oppfattet som problematisk med retorikk. Ja. Du skriver jo selv i boken at du ofte må begynne forelesninger, eller i hvert fall semestre, med å forsvare faget. Ja. Når du snakker om retorikk som handling, har det noe med dette å gjøre, eller? Ja, det har det. Folk er jo bange for påvirkning. Retorikk blir veldig ofte oppfattet som en slags manipulasjon, eller propaganda, eller demagogi. Og i en viss forstand så er det manipulasjon, men det er ikke nødvendigvis dårlig. Hvis vi får andre til å endre seg, tenke annerledes, handle annerledes, så har vi på en måte manipulert dem. Men ikke nødvendigvis negativt. Og vi gjør det hele tiden. Vi påvirker andre om å gjøre det ene eller det andre. Så det er ikke nødvendigvis noe som vi må unngå. Tvert imot så er det noe vi må lære folk. Tenk på skolegården for eksempel. Den gutten som slår i skolegården. Hvorfor slår han? Jo, fordi han ikke klarer å uttrykke seg slik at andre lytter til ham. Så for meg er det en veldig viktig pedagogisk oppgave å lære alle barn, ungdom, voksne å være gode til å uttrykke seg. Så det, når man forsker på retorikk, ja. er det da sånn, og dette er et litt ledende spørsmål altså, ja. Men er det da sånn at en ting er retorisk praksis, altså den retorikken som alle utfører hver eneste dag, den retorikken du ikke kan melde deg ut eller inn av, og en annen ting er studie av retorikk. Men ofte så blandes disse to tingene sammen, og så kritiseres det hele som ett fenomen. Fordi vi studerer hvordan folk overbeviser andre. Det er det vi gjør på universitetet. Vi finner ut, hvorfor er det at noen synes at Stoltenberg er veldig troverdig overbevisende, mens andre synes at Siv Jensen er veldig troverdig overbevisende. Så det er veldig viktig å studere, hvordan vi påvirker hverandre. Dels så vi kan forstå, hva mennesker er, men også så vi kan avsløre de som driver med dårlig retorikk. For det er klart, det finnes dårlig retorikk. Det finnes folk som forsøker å overbevise oss om noe, som ikke vi har lyst til å bli overbevist om. Så for en forsker så er det en oppgave å lære folk å forstå hvordan man overbeviser. Et, for at de kan overbevise bra selv. Og to, for at de kan motstå uredelig overtalelse. Du brukte ordet hva menneske er. Det er en ganske, store ord om et fag. Kan du si noe mer om det, eller? Ja, hvis du tar evnen til å påvirke folk, evnen til å kommunisere vekk fra oss, der er ikke det mye menneske tilbake. Så det er du kan si, retorikk er ikke overfladisk, påklistret, finspråk. Det er ikke sådan, flotte formuleringer eller demagogi. Det er vår allesammens evne til å påvirke. Og tar du den vekk, der har ikke du noen menneske tilbake. En av måtene som du i boken Hva er retorikk? Og prøver å aktualisere de klassiske begrepene fra faget. Ja. Det er når du skriver om etosbegrepet. Ja. Og så skriver du at i et komplekst samfunn som det moderne, så er det å kunne stole på noen, det at noen har troverdighet, det er kanskje viktigere enn noensinne. Ja. Samtidig så er det jo sånn at i dette samfunnet så har vi muligheten til å sjekke fakta, til å undersøke om noe stemmer, til å krangle. Den ligger bare noen tastetrykk under.
I den spenningen der, kan du si noe om, hva troverdighet er i vår tid? Mm. Altså, ethos er jo avsenders troverdighet. Hvis jeg snakker til deg nå, så er ethos din oppfatning av min troverdighet. Så det er altså ikke noe jeg har, men det er det som dem du snakker til oppfatter hos deg. Så det er min troverdighet. Og nå er samfunnet blitt så veldig, veldig komplisert, så mye av de informasjoner, mye av den viten vi får, får vi fra andre mennesker. For eksempel, jeg pakker mine melkekartonger. Jeg sorterer alt mitt avfall. Hvorfor gjør jeg det? Jo, fordi folk har sagt til meg at det er bra for miljøet. Men jeg vet egentlig ikke selv om det er bra for miljøet. Jeg bare må stole på de som forteller meg at slik er det. Hvis min mekaniker sier, du må skifte sånn og sånn på bilen, så gjør jeg det. Fordi jeg stoler på ham. Så veldig mye av det vi gjør i livet, der er vi nødt til å stole på andre. Og det handler om troverdighet. Også med politikk. Hvorfor stemmer vi på den ene fremfor den andre? Vi stemmer dels på dem, fordi vi liker politikken. Vi vil ha et sånt samfunn som de argumenterer for. Men vi stemmer også på dem, fordi vi tenker, han der eller hun der kan jeg stole på. Han der eller hun der, de er veldig flinke. De er veldig dyktige folk. De er hyggelige, og de vil meg det beste. Så hvis du tenker det om folk, så gir du dem på en måte troverdighet. Så vi lever ikke i et sånn type faktahelvete, der alt bare kan sjekkes øyeblikkelig, og der du alltid har all den sentrale informasjonen tilgjengelig? Nei, det tror jeg ikke vi gjør. Noen endringer er det kommet. For eksempel hvis du går til legen. Veldig mange folk, de sjekker på nettet først, hvilken sykdom de har, de undersøker masse. Og det betyr at legers troverdighet på en måte er blitt undergravet. Eller vi, før i tiden, når en lege sa noe, så gjorde vi det umiddelbart. Men hvis vi har undersøkt noe selv nå, så har vi selv vår egne argumenter med til legen. Vi sier, jamen jeg leste at sånn og sånn medisin kan man bruke, og i Tyskland har de den og den behandling. Mm. Så der har vi på en måte noe saklig å komme med, utover at vi er nødt til å stole på legen. Så vi føler ikke, at vi må bare stole på legen helt alene nå. Mm. Så sånn, det påvirker de retoriske betingelsene for samtalen? Ja. Ja, og på en måte er det mer demokratisk, kan du si. Mm. Fordi hvis vi selv får kunnskap, så gjør det oss stærkere. Og det er egentlig veldig mye det retorikk handler om. Om å skaffe seg kunnskap til å vite hvordan verden fungerer. I en av kapitlene i den nye boken «Hva er retorikk?», så skriver du om retorikk som samfunnsdannende kraft. Ja. Og da skriver du om, du skriver veldig fint med tillegget om, om talene som ble holdt etter terroren 22. juli. Ja. Og du skriver om, om hvordan de påvirket reaksjonene vi hadde, hvordan de påvirket hvordan samfunnet skulle håndtere noe sånt. Mm. Mm. Det jeg også tenkte på da, når jeg leste det, var jo at siden vi snakker om retorikk som handling, ord som handling, så var det jo altså, også terroristen utførte jo en verbal handling, en kommuniserende handling, i tillegg til selve terroren. Han skrev et manifest, han siterte i manifestet hvem han hadde vært opptatt av, hvilke argumenter som hadde påvirket han. Er det noe, altså, hva tenker du om den typen ord som handling, og hva ansvar gir det de som deltar i den offentlige debatten? Jeg synes at 22. juli viser både den mørke side av retorikken og den lyse side av retorikken. Terroristen som utførte disse handlingene, han er blitt påvirket av andre til å tenke på en særlig måte, og den måten førte til de handlinger han utførte fysisk, med våpen i hånd. Og det betyr at man skal være veldig oppmerksom på kraften i retorikk, på den negative kraften, for retorikk i seg selv er hverken godt eller dårlig. Vi kan bruke ordet til det gode, men også til det dårlige. På den andre siden, etter denne katastrofen, denne frygtelige hendelsen er skjedd, så brukte vi jo ordene til å finne tilbake til livet igjen. Når Oslos borgmester Fabian Stang går ut, når kronprinsen går ut, når vår statsminister går ut og definerer hva som har skjedd, og forteller oss hvem vi er,
så er det med til å hele oss igjen. Det er med til å reise oss opp igjen. Når statsministeren står i domkirken og sier at vi må ha mer demokrati og mer åpenhet, så tenkte jeg i alle fall, det er et sånt land jeg vil leve i. Det er en sånn person jeg vil være. Og jeg tror at de ord, de var med til å skape hvordan vi oppfattet hendelsene og oss selv, og hvordan vi handlet videre ut. Rosetogene, der vi viste sammenhold og kjærlighet, kan føres direkte tilbake til de første talene som definerte situasjonen her. Slik at vi ikke møter hat med hat, men hat med kjærlighet til hverandre. Og det var ordene og bildene som gjorde det også. Og det å stå med rose er jo også retorikk. Det er ikke verbal retorikk, det er ikke ord. Men det er fysisk, visuell retorikk som også uttrykker en handling. Det som slår meg når du snakker nå er at første gang jeg hørte deg forelese, tror jeg, det var om 11. septembers visuelle retorikk. Ja. Så sånn sett, så har du gjort, altså, av arbeidene dine da, så har du gjort, arbeidet på mange forskjellige ting, men noen av de, noe av det du har vært mest opptatt av, har vært sånn dypt dramatiske hendelser i vår kultur. Ja, det er riktig. Det har jeg egentlig ikke tenkt over før, men det har du rett i. Men jeg tror der, når det skjer brutt, når det skjer veldig alvorlige hendelser, det er der du ser veldig sterkt kraften i retorikken. Så når vi for eksempel snakker om veldig store talere, så er ikke det nødvendigvis slik at det er de store talere i seg selv. Men det er en veldig stor situasjon. En veldig viktig situasjon. Det kan være 2. verdenskrig. Det kan være 11. september. Det kan være 22. juli. Når noe virkelig står på spill, da er det den som griper ordet og fører oss i en særlig retning, som blir den store taler. Og det viser noe annet viktig med retorikk. Du kan ikke bare snakke om ingenting. For det er jo nettopp ikke ord. Det er ikke hva du vil si, det er handling. Så de som blir store talere, det er de som vil noe. De som griper inn i situasjoner og forandrer det. Og det gjør en forskjell. Når etter terroren her i Norge, da, som selvfølgelig ble ekstra nært for veldig mange her, for oss alle, påvirket det måten du så på faget, altså påvirket det måten du tenkte på det faget du selv hadde jobbet med i mange år? Nei, det gjorde jeg ikke. Jeg synes bare det som skjer i disse situasjoner, det er at det du allerede vet blir bare tydeligere. Det trer enda mer i karakter. Så det endret ikke noe særlig. Det gjorde det ikke. For å snakke litt mer om fag og fagets status, sånn som det er i dag. Du jobber jo på et institutt for medievitenskap og informasjonsvitenskap. Ja. Hvor mener du faget hører hjemme, så å si, i den moderne akademisk kontekst? Det er et veldig godt spørsmål. Først og fremst så synes jeg retorikk hører hjemme i skolen. Altså i barneskolen og ungdomsskolen fra 1. klasse. Nettopp fordi det er så viktig at alle lærer å uttrykke seg overbevisende slik at hvert menneske i dette samfunnet får en stemme. Og der kan ikke vi først begynne å lære de dette når de begynner på universitetet eller begynner på videregående. Altså de kan begynne i barnehagen for den del. De kan komme i barnehagen, så kan de ha en bamse med, og så kan de sitte i en rundkreis, så kan de si, dette er min bamse. For da lærer de å uttrykke seg, og de lærer å bli fortrolig med å uttrykke seg for andre. Så blir det enklere senere å uttrykke mer kompliserte saker. Og verden er jo komplisert. Så jeg synes retorikk som praksis hører hjemme. Jeg er faktisk fra barnehagen, barneskolen, ungdomsskolen, helt opp til universitetet. Så når vi underviser i retorikk på universitetet, så gir vi de praktiske oppgaver også. Altså, retorikk er på universitetet er et teoretisk fag. Vi lærer historie, vi lærer retoriske teorier, vi lærer å analysere ytringer. Men studentene på universitetet må også holde en tale. De må også lage praktiske oppgaver. For først når du virkelig har gjort noe selv, så vet du hva det egentlig innebærer. Når jeg var i Danmark, så kunne jeg så se slalom på fjernsynet. Og jeg kunne se alle de feilene de gjorde, men jeg hadde jo aldri selv hatt slalomski på beina.
Så det var først da jeg kom til Norge, på Vestlandet med Brattefjell, og fikk ski på baner, at jeg egentlig forstod, hva det var å kjøre slalom. Og da måtte jeg øve, før jeg kunne bli god. Og sånn er det med kommunikasjon også. Du må øve, gjøre det igjen og igjen, før du kan bli god. Vi hører stadig oftere, synes jeg, hvor viktig kommunikasjon er i samfunnet. Altså, alt er kommunikasjon, og så videre. Og det samme noen ganger når du leser innføringsbøker i retorikk, så kan man få inntrykk av at alt er retorikk. Er ikke det en fare der? Altså, hvis alt blir retorikk, blir det ikke på en måte ingenting retorikk? Ja. Alt er ikke retorikk, men retorikk er overalt. Så det er ikke alt som er retorikk, men alt kan egentlig ha retoriske dimensjoner. Og med retoriske dimensjoner så mener jeg noe hvor man forsøker å påvirke andre. Og igjen, påvirkning er ikke dårlig. Påvirkning hjelper meg til å få det jeg gjerne vil ha, men det hjelper oss også til å få et bedre samfunn. Tenk på hva Norge er i dag. Norge er på en måte tømret sammen av århundrede med retorisk kamp. Bøndene kjempet seg inn i det gode selskap. Kvinnene kjempet seg til stemmerett. Nye landsmenn har kjempet seg inn. Så hvis ikke man har evnen til å kjempe seg inn i sammenholdet, så får man egentlig heller ikke noe samfunn. Og slik sett er det norske samfunn, som alle andre samfunn, delvis tømret sammen av retorisk kamp. Og det er derfor retorikk er samfunnsskapende. Du argumenterer for at samfunnet skal gå den ene vei, jeg argumenterer kanskje for at det skal gå den andre vei. Og i siste ende, så rykker jeg meg kanskje litt, du rykker deg kanskje litt. Og slik så finner vi en eller annen form for fellesskap, en eller annen form for konsensus, altså enighet om hvordan samfunnet skal være. Det er retorikk. Men altså, flere av de som har gått og fått utdannelsen sin på Universitetet i Bergen, blant annet av deg, de ender opp som, kanskje som kommunikasjonsrådgivere, de ender opp i PR-byråer, de ender opp i hele denne konglomeratet av yrkesgrupper da, som handler om kommunikasjon. Er det ikke en fare for at vi får et samfunn der alt som handler om kommunikasjon blir profesjonalisert, byråkratisert, der på en eller annen måte enhver virksomhet som skal uttrykke noe, det er nødt til å gå gjennom en kommunikasjonssjef, for eksempel, i stedet for at si journalisten som tar kontakt da, kan snakke direkte med det mennesket som har jobbet med noe i kanskje 15 år, så skal det gjennom en kommunikasjonsrådgiver som bare kjenner det helt overfladisk fra noen talepunkter på et ark. Det er klart, hvis det er slik du beskriver det, så er ikke det nødvendigvis godt. Men det er jo ikke noe problem at vi alle sammen blir bedre til å kommunisere. Tenk hvis du skal ha permisjon med ditt barn. Så får du et dokument fra det offentlige, og så klarer du ikke å lese hva som står der. Og dette er ikke noe jeg finner på. Det er nemlig retoriske studier som viser at når folk skal søke om særlige midler, for eksempel til å gå på barsel, så forstår de ikke brevet. Så må de ta telefonen, og så må de ringe inn. Så må det sitte en konsulent og svare på det, og spørre om en annen konsulent. Og så har du plutselig brukt mange, mange timer på et arbeid som kunne være unngått, hvis du hadde kommunisert klart til å begynne med. Så jeg tenker, liksom vi skal være gode til alle mulige andre ting, så må vi også være gode til å kommunisere. Men ser du ingen farer med en type, ja, hva skulle du si da, en utvikling der all kommunikasjon på en eller annen måte går inn i en strategi, der det alltid skal plasseres inn, eller, altså der det aldri er sånn at noen kan for eksempel uttrykke seg offentlig da, uten at de må ha kommunikasjonsfaglig kompetanse eller en kommunikasjonsrådgiver ved siden av seg? Det er klart, hvis du skal benytte en rådgiver til hver eneste skritt du gjør når du åpner munnen din eller skriver en tekst, så er det et problem. Men mitt håp er jo at retorikk er for de få, men for alle. Slik at de som skal uttrykke seg i en organisasjon, i en virksomhet, også selv kan bli gode til å kommunisere. Så jeg ser ingen problemer med at man blir dyktigere til å uttrykke seg. Så lenge det er åpent, og så lenge at de som skal lytte, eller se, eller lese, er gode til å forstå retorikk. For det er jo et krav, at jeg, hvis du forsøker å lure meg, eller forsøker bare å være strategisk, at jeg finner ut, hvordan du kommuniserer. Og hvordan finner jeg ut av det? Jo, jeg lærer om retorikk. Så retorikk handler ikke bare om å ytre seg og kommunisere, det handler også om å lytte retorisk, og kunne avsløre folk, som har et dårlig argument. Hvordan skal du vite hva et dårlig argument er?
Du må ha lært hva et godt argument er, finne ut hvordan man misbruker det til å lage et dårlig argument. Slik at du kan avsløre folk som har dårlige argumenter. Hvis boken din, den ferske boken da, hvis den skal ha en virkningshistorie, hva er det du ønsker aller mest? Hva er det du vil at Hva er retorikk skal oppnå? Jeg har lyst til at folk skal få en forståelse for at retorikk er mer enn overflade. Jeg har lyst til at folk skal få en forståelse av at retorikk er mer enn manipulasjon og flotte formuleringer. Jeg har lyst til at de skal forstå at retorikk er noe som vedrører oss alle. At ingen mennesker som vil være i verden, kan være i verden uten å være retoriske. Altså fra et lite barn som vil ha en is, til en statsminister som argumenterer for om vi skal delta i EU eller ikke. Begge deler er retorikk. For vi forsøker å oppnå noe med kommunikasjon. Så jeg har lyst til at folk skal få en sånn bred forståelse av retorikk som samfunnsskapende og som et vesenstrekk ved mennesket. Tusen takk skal du ha. Det var interessant å høre på. Selv takk, det var hyggelig.